Velkommen til ukens WebTV og dagens markedsrapport fra Investec mandag 28. februar. Vi har hatt en tragisk utvikling med krigen i Ukraina, og børsene har først reagert kraftig ned før de hentet seg noe inn igjen. Vi skal se på den høye volatiliteten i markedet og hvordan dette påvirker børsene. Blant annet skal vi se på det tekniske bildet for Oslo Børs, Stockholmsbørsen og København Fondsbørs. I tillegg så skal vi se på Kitron som gikk inn i modellporteføljen på fredag. Men aller først så starter vi med en titt på det amerikanske markedet og S&P 500. Og etter et kraftig fall i starten av uken hentet S&P 500 seg nå inn igjen mot slutten av uken. Og vi hadde en sterk utvikling på fredag hvor S&P 500 endte på 4385 poeng etter en oppgang på 2,24%. Indeksen har ikke steget mer på en dag siden 28. januar, da var den opp 2,43%, og for ukens meget viste S&P 500 en oppgang på 0,8%. S&P 500 har med dette steget tilbake i trenden og viser en sterk utvikling innenfor den stigende trendkanalen på mellomlang sikt. Indeksen har tatt ut objektivet ved 4301 poeng etter et salgssignal fra en dobbel toppformasjon. Indeksen ligger nå mellom støtte ved ca. 4300 og motstand ved ca. 4530 poeng. Et etablert brudd på et av disse nivåene vil signalisere videre retning. Det er stor usikkerhet i markedet og høy volatilitet, og man skal da være litt forsiktig. S&P 500 anses samlet teknisk svak negativ på middelslang sikt. La oss da gå til fredagens sending med forskningssjef Geir Lindøken, som skal se på det tekniske bildet for Oslo Børs, i tillegg så ser litt på strategier rundt den høye volatiliteten som vi har i markedet nå. Vi skal også se litt på trendstrategi og hvordan forskning på trender viser av resultater. I tillegg så blir det en titt på Kitron, som gikk inn i modellporteføljen på fredag. Så vi kan jo begynne da med Oslo Børs. Oslo Børs har holdt seg ganske rolig egentlig, i hvert fall i forhold til mange av de andre børsene nå. Det var jo åpning ganske kraftig ned i går, men det tok seg fint inn, som det gjorde på mange andre børser. Og i USA så stengte det jo ganske bra opp, og særlig teknologiaksjene gjorde det sterkt i USA i går. Så det var stor uro. Stor frykt for en del, mange som solgte. Og for Oslo Børs en del, hvis vi ser på aksjer over 1 million kroner, så har det siste uke, eller denne uka, vært 60 salgssignaler, mens det har vært 11 kjøpssignaler. Så tydelig at mange har solgt. De er redde for hva som skjer nå, og ønsket da mer tryggere papirer. Men også en del aksjer som har klart seg veldig bra, og særlig da oljerelaterte aksjer. Men teknisk så er det en ganske lik situasjon som forrige uke. Vi har indeksen som går sidelengs her, mellom støtte på 11,55, motstand på 12,30. Og det er egentlig indikasjon om at den skal fortsette å gå sidelengs. Men det er ikke veldig langt da, til disse nivåene, så får vi et klart brudd under 11,55. Så viser det at det har blitt mindre optimisme, mer frykt i markedet, og det vil da være et salgssignal for indeksen. Motsatt går kursene opp gjennom 12,21 eller 12,30, så viser det at optimismen har kommet tilbake igjen i større grad, og vil da være et kjøpssignal. Men teknisk så er det nøytralt. Vi skal se litt på de andre parametrene vi pleier å studere. Så her er den langsiktige HEFSE-indeksen. Så den har jo falt nå. Vi ser kraftig knekk her nå ned i går. Tidligere også knekk i januar. Og den har egentlig vært fallende helt siden januar i fjor, da den toppet ut. Så det har blitt gradvis flere pessimister blant de langsiktige investorene. Og nå er det nede på 38 poeng. Så det er en overvekt av pessimisme nå, som man tolker denne. Men det er absolutt ingen panikk. Det er langt ned til 10, som anses som sånn kritisk nivå. Og sånn sett, det er for så vidt litt negativt, for da er det rom for at det kan bli mye større pessimisme enn det er nå. Det er ikke sånn at siste optimist har blitt pessimist.
Men samtidig så viser det da at det over en tredjedel av investorene som fortsatt positive. Hvis vi ser litt på enkeltaksjene også, så det mange aksjer, vi kan jo se inn på det etterpå, det mange aksjer som positive, selv om det da har vært en negativ endring her, og at det flere som negative enn tidligere. Men noen som også positive, og veldig positive faktisk, det innsiderne. I Sverige så det høyeste optimisme siden på over 10 år. Og i Norge så det også veldig høye verdier nå. Vi ser siste måned så de gjort 140 kjøp og bare 13 salg. Så over 10 ganger så mange kjøp da, som salg blant innsiderne. Så det tilsier at det mange av direktører og styremedlemmer og de som kjenner både markedet godt og bedriftene godt, som går inn med kapital i egne selskaper i den tro at kursene skal stige. Så samlet så har Investec en nøytral anbefaling på Oslo Børs på 1-6 måneders sikt. Vi skal også referere til morgenrapporten nå. Der det sånn hver dag så skriver vi en oppdatering til hovedindeksen, og vi har et par enkeltaksjer gjerne. Det som vi tenker ekstra viktig nå, og som litt konsekvens av den høye volatiliteten som har vært, at det vil også bli større svingninger framover. Høy volatilitet følger høy volatilitet. Så det gir jo gode muligheter for de som aktive, de som kortsiktige, til kortsiktige gevinster. Men samtidig så det en risiko i å handle hyppig. Det kan være lett å trå feil. Så man langsiktig investor, så vil vi understreke nå. Vær i markedet. Og vær kanskje litt... La det gå en dag eller to ekstra før man tar action i aksjer som gir signaler. For det kan lett bli utløst falske signaler, nå som det svinger såpass mye. Det sånn vi jobber med modellportføljene og anbefalingene, at vi litt varsomme med å gjøre bytter nå, som det så store svingninger. Skjer det spesielle ting, så kommer vi til å omtale det her i morgenrapporten. Ellers så har vi jo også oppdatering for Sverige med ukens aksjetips på mandag og Danmark på tirsdag. Og selvfølgelig neste fredag med Norge igjen. Altså nøytral anbefaling, og vi anbefaler å være investert i markedet, selv om det uro. Og selv om også da salgssignaler skulle bli utløst. Hvis det skulle gå så langt at det vanskelig å finne positive, teknisk positive aksjer, så har det tidligere vært veldig gunstig å følge innsiderne. Det så vi under koronakrakket. Denne grafen her, det signaler som ble utløst i 2019 og 2020, inkluderte da koronakrakket. Og veldig mange som handlet i februar-mars i 2020 under koronakrakket. Og vi så at de aksjene med innsidekjøp, de gjorde det mye bedre enn andre aksjer det neste halve året. Så her ser vi de steg faktisk over 16% i snitt. Og dette ikke bare koronakrekket, dette toårsperioden da. Mye bedre utvikling enn referanseindeksene. Jeg tenker det kan også i dagens situasjon være noe som man bør legge mer vekt på enn vanlig. Ok, vi skal til enkeltaksjer snart, men jeg tenkte først at vi skal se litt mer på dette her med trender. Det jo ting som vi stadig kommer tilbake til. Vi har lagd dette her Investec-forskning, og det ikke publisert enda, så dette ting vi arbeider med. Men likevel, jeg tenker disse resultatene som vi foreløpig har fått såpass klare, sånn at jeg ville vise det fram i dag. Men det vi gjorde her puttet vi
alle aksjene på Oslo Børs som hadde gitt kjøpsignal fra stigende trend, altså at de lå i stigende trend, i en portefølje. Jeg lagde en indeks av de. Og vi puttet de som lå i fallende trender i en annen portefølje. Og så har vi sammenlignet med OCBX. Og dette her alle nordiske aksjer vi hadde, så jeg så på det nå i sted. Det ca. 200 aksjer i både indeksen med et stigende trend, det denne rød, og litt dumme farger for så vidt. Men rød fargen på aksjene som lå i stigende trend. Svart fargen på de aksjene som lå i fallende trendkanal. Og dette gjorde vi en gang hver måned. Da så vi på alle aksjene og puttet de i den ene eller den andre porteføljen. Og hvis vi ser tilbake til 2016, så hadde aksjene som lå i stigende trend, først hadde de en svak utvikling. Vi ser her, det gikk dårligere enn de som lå i fallende trend først. Men så tok det seg opp, og så har det overprestert i forhold til aksjer som da lå i fallende trend. Så på seks år, så har de aksjene som lå i stigende trend steget ca. 200%. Det har tredoblet seg. Mens om man hver måned da kjøpte nye aksjer som lå i fallende trend, så hadde man fått en avkastning på rundt 20%. Mens OCBX har ligget omtrent midt imellom. Så den tre signalene og statistikken vår viser jo at aksjer i stigende trender, de har gjort det 6,5 prosentpoeng bedre enn referanseindeksen på årlig basis, mens aksjer i fallende trender har gjort det 5,8 prosentpoeng svakere. Så det høres jo ikke kjempemye ut, men når man gjør dette over tid, over en del år, så blir det store forskjeller. Så dette er veldig viktig basis for våre anbefalinger, både morgenrapporten og modellportføljer og andre anbefalinger vi gir. Dette er forskning på historiske data. Vi vet jo ikke hvordan det blir tidligere, men forskningen vår tilsier at dette har ganske høy signifikans, at det er ganske robuste og trygge resultater, også med tanke på hva som skjer fremover. Men vi vet ikke. Vi har ikke hatt eksponering mot teknologi i det hele tatt, så da passer det veldig fint at Kitron kommer inn. Her er det også da en stigende trendkanal, en bred stigende trendkanal, og teorien sier at kursen skal bare fortsette å utvikle seg innenfor denne kanalen. Nå har det siste seks uker omtrent, har kursen falt 20% deromkring. Men ligger fortsatt fint inne i denne kanalen, og ligger også komfortabelt over dette støttenivået ved 1820. Og vi tenker det er fint nå, når det er såpass volatilt, så er det bra at det er et stykke ned til støtte. For da kan aksjen svinge litt uten at det blir direkte nye salgssignaler. Så fint, fint posisjon i trendkanalen og i forhold til støtte og kjøpe Kitron på nå. At annen grunn til at vi velger den aksjen, det er at det har vært fem innsidere som kjøpte her. Det var i forbindelse med en emisjon i desember. Men det er ganske høye verdier, vi ser fra 1 million til 4 millioner kroner som disse kjøpte. Både daglig leder, finansdirektør, teknologidirektør, driftsdirektør og styreleder. Så dette er jo sentrale medarbeidere alle sammen som går inn da med ganske store beløp i Kitron. Så det skaper en større trygghet med denne aksjen kontra andre der det ikke er innsidekjøp. Og så var det denne statistikken da, som vi viste i sted. Innsidekjøp har vært fulgt av god avkastning i ettertid. Det var det tekniske bildet for Oslo Børs og Kitron, og Kitron hadde en positiv utvikling på fredag, aksjen steg med nesten 5,3%. Det ble også en positiv utvikling for Oslo Børs, som steg med nesten 1% til 1186 poeng, noe som er da en oppgang på 0,99%. For ukens meldet viste indeksen en svak nedgang på 0,25%.
Selv om Oslo Børs viser en sterk utvikling, så ser vi også at det svakhet i markedene rundt oss, og vi da samlet seg teknisk nøytrale til Oslo Børs på middels lang sikt. La oss da ta en titt på København Fondsbørs, hvor det var en sterk utvikling på fredag. OMX Copenhagen 25 endte på 1874 poeng etter en oppgang på 7,19%. Forrige gang indeksen steg like kraftig var 4. november 2008, da var den opp 7,9%, for ukens melding viste indeksen en oppgang på 1,7%. København Fondsbørs steg tilbake over støtten ved 1850 poeng. Indeksen ligger nå mellom støtten ved 1850 poeng og motstand ved 2000 poeng. Et brudd på et av disse nivåene vil da kunne signalisere videre retning. Kortsiktig trenden fortsatt negativ, og samlet sett så vi da svagt negative til København Fondsbørs på middels lang sikt. La oss da ta en titt på Stockholmsbørsen, hvor det også ble en positiv utvikling på fredag. OMX Stockholm PI endte på 866 poeng etter en oppgang på 2,7%. Forrige gang indeksen steg like kraftig var 7. desember 2021. Da var den opp 2,76%. For ukens meldet viste indeksen en nedgang på 2,3%. Stockholmsbørsen har brutt den stigende trenden, også brutt støtten ved 913 poeng, som et motstandsnivå nå. Den kortsiktige trenden negativ, så samlet sett så vi teknisk svagt negative til Stockholmsbørsen på middels lang sikt. Investec spesialisert på forskning innenfor behavioral finance og kvantitative aksjeanalyser. Forskningen støttet av Norges forskningsråd, og resultatene finner du i våre analyser og i flere av våre rapporter. De viser at de kvantitative analysene gir gode resultater og et nyttig verktøy for investeringsbeslutninger. Ønsker du å lære mer om Investecs analyser eller strategier, anbefaler jeg også våre øvrige webinarer. Du finner disse på investec.com under marked og menyen opplæring. Da runder vi av for denne gang. Mitt navn Espen Grønstad. På gjensyn.